Det er tid for Team of the Season, people! Håper alle har det trivelig, for nå skal vi gå løs på pakker, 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 på pakker. Jeg teaser dere litt og viser dere noen av poolsene mine så langt. Det har vært Brant, det har vært en sånn EFL Tots, det har vært en Busquets. Ikke gæren start. Vi er på tre stykker, men vi skal bumpe den opp så mye høyere. Hopper inn i pakker med en gang. Greit å nevne at jeg også ble litt ivrig, åpnet en pakke ute i stua og fikk denne spilleren her. Så Gulacsi, det er min første time of the season i denne pakkeåpningen. Keyboard cello walkout. Ok, oi, det er blå! Men det er ikke walkout, da er det jo sikkert noe revva. Ja da, vi får en liten Kirk. Det er ikke noe å spare på til tre rangert, men team of the season, liksom team of the season. Men vi tar og venter litt, altså klokka tikker mot lightning round, så vi kjører på da. Ok, greit, første pakke, det er revva, skip. Kom an da. Ja, endelig, kom an, kjør, please, gi meg en spansken, ikke Busquets igjen da, SM. Det er Thiago, ja, ok, den tar jeg helt flunkende fint, det er et deilig kort å komme til pappa da. 93 er skjert, det kan være mer her. Oi, ok, vi får en Timo på siden av. Ja, altså det er mye bra her egentlig, det er mye høyt rangert. Men klokka går og pakkene ryker, vi må fortsette. Neste pakke, Borsell Walkout. Litt av inform, kom igjen, gi meg Gabon da. Østerrike. Ja, ja, ok, greit. Jeg er litt av Nautovic, og det... Jeg klager ikke. Oi, ok, leva. Ja, brukelig pakke. Og ikke bare det heller, nei. Vi har en Timo igjen her. Borsell Walkout. Det skulle bare mangle. Deilig. Enda Walkout Timo til season. Kom an. Irland, det er jo bare der. Venstre midtbane. Ok, hvem er du? Du er gode gamle Curtis. Curtis der altså. 94 tempo. Ikke så veldig mye mer enn det 85 rangert. Ja, da Curtis og Pepe drømmer du jo det der. Neste pakke. Blå igjen, men jeg går ikke på den der. Det er walkout, det er en UCL tysk. Oi, ja. Sule, Boateng. Jeg foretrekker jo en Sule. Det får vi jo. Ja, ok. Jeg skal ikke rope hurra over det der, for det er ikke godkjent. Jeg tror det er det siste pakke vi får til. Det er blå! Ja, kjør! Ok, kom an. Timothy Kisen, som er bra. Brasil, det er bra. Se dem! Det er Casemiro, det! Det er Casemiro! Kjør! Ok, jeg vet ikke hvor mye han har vært, men han er høyt rangert i hvert fall. 92, rolighet. Ja, bra. Det der, det kan jeg ikke klage over, hæ? Han har faktisk et ganske brukelig kort også, etter pace upgrade, men jeg tviler på at han går for noe særlig mer enn Thiago i det hele tatt. 100-kopakker kan inneholde mer. Åh, ja! Mbappe! Hæ? Altså, det er jo helt spinnvilt! Altså, ok, beste pakke i pakkeåpningen. Jeg får ikke snakke engang her. Min beste pakke i pakkeåpningen så langt. Jesus, Casemiro og Mbappe. Det er jo glatt. Jeg vil si 600k. All I got is money on my mind. Mbappe går for... Ja, rundt 400k. Pack luck! Ok, nå må jeg ro meg litt ned. Det var en runde lightning round. Men det kommer fler. Det er fredag og god stemning. Vi venter litt mer, vi. I mellomtiden noen upgrade packs. Det er 82 pluss på to spillere, så det her skal lykkes. Første pakke. Oi, ok. Jeg gidder ikke hype meg opp. Det er blå. Det er engelsk. Jeg gidder ikke. Ja, ok, det var... Det var bra at jeg ikke fikk en hevet stemme der i det hele tatt. Ikke i det hele tatt. Vi får en 86-rangert Williams. Ok, to be fair så er det egentlig ganske greie stats, men jeg skal ikke bruke den. Jeg skal bare stacke opp på Team of the Season. Søy. Ja da! Å nei, det er en av de der tørre Team of the Season-spillerne igjen. Er det Kirk igjen da? Ja, det er Kirk igjen. Kirk er tilbake, mine damer og herrer. Woohoo! Ingenting har endret seg. Han har fremdeles shit. Another pack, another board, eller walkout. Det er blå, men det er feil blå. Det er walkout i hvert fall. Skal vi se. Å, Argentina. Nei! Ja, selvfølgelig! Kom her og prøv å bullshit meg! Jeg hater de der... Hvorfor fjerner ikke de blå? Det er pissirriterende. En Di Maria har kommet sikkert å få tid på etter season senere. Nå har det vært mye dritt på rådet her, men vi får walkout i hvert fall! Ok, gi meg bra flagg da. Uruguay, sikkert spiss. Ja, ok, da blir det... Suarez igjen da, please. Det er så hyggelig å se Suarez. Det er ikke hyggelig å se han det. Det er ikke hyggelig i det hele tatt, Cavani! Drit i den dansen der, kom deg bort. Ok, vi har fått et par big boys. Det er en Thiago og en Casemiro blant annet. Det er jeg godt fornøyd med. Men vi er ikke ferdige. Nå venter vi til lightning round, for nå må jeg ro meg litt ned. Jeg må mekke meg noe mat eller noe. Ok, folkens. Ny lightning round. Jeg har magen full av god mat. Nå er jeg klar for pakker. Ikke bruke noe FIFA points fremdeles, bare coins. Å, herregud. Det er 125k. De her kommer til å rykke så fort.
Å, herregud, hva er det for noe drit? Donnarumma og Burkia, pakken fra helvete. Ok, det er bare ræl. Hvor er Timothy Season? Tre pakker uten en dritt. Ok, kom an da, kom an da. Ja, endelig! Det er på fjerde forsøk, og vi får engelsk. Gomez da, Gomez. Ja, men... Jeg vil ikke ha Williams! Jeg vil ikke ha han! Er det så forbanna vanskelig å forstå? Og det er kanskje den mest ungrateful reaksjonen til Timothy Season noensinne, men jeg bruker mye spenn på det greiene her. Ok, rolig Alaba ved siden av, det er greit. Ok, Borussia walkout, inform walkout, ja, kom han da, fransk eller Gabon. Eller Serbia, ja, Tadic, og... ja, nei, ja, vi... Jeg vet ikke hvordan jeg skal reagere til det her engang, jeg. Ja, nei, ok, greit, videre til neste. Vi har dårlig tid. Ok, ja! Ok, ikke få opp high hopes. Ok, SOM da, han der fra West Brom. Eller Casemiro! Casemiro igjen! Eller det, det funker, det funker. Dobbel opp med Casemiro. Fremdeles litt kjedelig, for jeg har lyst til å få de andre også. Men, ok, res bor i res. Ja, ja, go on, dance, dance, boy, dance. Come on da, jeg svirer så lattelig mye spenn på det her. Åh, yeah, blå! Endelig, enda en sånn pisse. Ja! Ja! Vi får Messi! Vi får Messi! Yes, yes, yes! Åh, det er bedre tid mot den sisten. Jeg driter i det. Vi får Messi igjen! Woo! Packing, det er meg. Det er meg. Altså, hvorfor, spør du kanskje, klikker jeg så i vinkel for en slik Messi? Vet du hva? Fordi jeg har fått Messi i blå, jeg har fått Van Dijk i blå, jeg har fått Mbappe i blå, jeg har fått Ronaldo i blå, jeg har fått Neymar i blå, jeg har fått de fem dyreste blå i pakke. Jeg er blåkongen. Jeg er blånisse, kall meg det. Jeg er også litt sånn der nissete i huet, så det funker. Leo! Åh, for et nydelig syn. Han er tradable også, så vi kan bare dunke ned og gåre. Bruke opp enda mer coins på pakker. Ja, det er det som er planen, sorry, Messi. Åh, herregud, det syn her skal jeg bare nyte litt. Og så kan vi gå videre. Hvor mye har du vært der, bad boy? Ja, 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 ja. Sånn rett over 500k. Ingen kan ta denne krona fra meg. Altså, jeg er UCL-kongen over alle UCL-konger. Jeg bare får de left, right and center. De rabba også, men jeg har fått de aller beste, så who cares? Fortsett da. Neste bakke. Kom an, kom an, kom an. Ja, ok. Back to reality. Ok, walk out. Gi meg et bra flagg da. Kom an. Ja, tysk. Ja, SOM! Please, please, please. Jeg bare ber til alt som er der ute. Gi meg Roy, så ikke han tørrpinner fra Bayern München. Ja! Yes! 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 Åh, det er så deilig å se. Jeg vet ikke om jeg har fått Roy i år. Kanskje en gang eller noe. Ok, han har ikke vært en dritt, så vi går videre. Alt er så berg- og dalbane i Timothy Season, for du får noe som er bra. Men så vet du at det går ikke å få så mye allikevel. Vi må ha flere Timothy Seasons. Deilig! Gi meg noe bra! Irland! Ja, ok, hva skal jeg få nå? Spiss! Hæ? Ok? Doyle? Ja. Ja, det var jo kjempebra. 86 tempo, 86 dribling. Jeg vet ikke hvordan jeg skal reagere på de spillerne her. De er jo ikke noe gode, men 87 rangert er kanskje en av de bedre. Åh! Vi får to! Vi får Kirk igjen! Ok, nå begynner jeg å bli drittlei Kirk, men... Ja, ok. Det er nok en Kirk. Vi er bestevenner. Walk out, hva får vi? Espanol. Ja da, Pareo. Deilig det. Det er obligatorisk. Borussia walk out, vi får Team of the Season. Gi meg en fra community. Kom an, engelsk. Kom an, mistopper. Ja, men, HVB, det er de støggeste bokstavene i verden akkurat nå. Vi får Williams for n-te gang. Jeg tror det er vel tre ganger på han og Kirk nå, og jeg er drittleit rundt til begge to. Gi meg noen andre, da. Åh! Hva? Hæ? Ok, vi får en ny dude. Og så får vi, ok, Sterling, vi får... Den pakka her er jo rå, den er helt vild. Så en good, det er veldig good. Ikke fullt så good. Vi kunne fått en Gomez, men det får vi bare leve med. Vi får Douglas Costa, vi får Koma, vi får Onana, åpenbart. Han er viktig å få med. Vi rekker en siste, folkens. Vi får ikke Borts, ikke Walkout. Den er god. Vi får Portugal. Ja, ja. Avslutter på Lopez. Det får vi bare deale med. Det er greit. Det er en fin måte å avslutte Lightning Round på. Vi har fått masse greier. Jeg har telt over etter Lightning Round nå, og per nå så er vi på 16 Team of the Seasons. Det er vildt.
vilt. Vi har fått en Messi, vi har fått en Mbappe. Altså, det har vært en kolossalt bra dag på jobben. Vi har fått inn mye verdi, men jeg tror fremdeles at vi har tapt litt, fordi vi har brukt ganske mye coins, og det litt trist. Men we go again. Vi venter til i morgen, da ligger det sikkert noen pakker ut og sånt. Akkurat nå må jeg bare roe meg ned og ikke bruke opp hele bankaccounten min. Ja da, people, klar for runde 2 med Team of the Season, og vi har mye å toppe i dag, men vi skal prøve. Let's pack some blues. Vi har en haug med 50 koppakker. Vi starter med en blå. Ok, det kan jeg ikke klage på. Vi får engelsk. Ok, hva mer får vi? Vi får mistopper. Ok, please, la det her være Gomez. La det her være Gomez. Jeg vil ikke ha flere av de drittefeltotsa. Der! Jeg kan ikke si at jeg er sånn skikkelig skuffet heller, fordi det er så forventet. At jeg skal få Gomez, det er jo en sjanse i... Det finnes ikke sjanse i havet, faktisk. Johnny, be good, igjen. En liten Boateng her, ja, ok. Kom han da, jeg må ha flere timer til seasons. Ikke det der, ok, det er boards, la oss se da. Kom han. Skip. Team of the season i 8, team of the season, det er boards eller walkout. Det er i hvert fall walkout. Kom han da, noe bra. Tysk, ok. Vi får... Åh, ok! Jeg er litt av Tony. Tony Kroos. Han vet jeg ikke om hvordan å få Timo til season, men her har vi den i hvert fall. 88 rangert. Det er liksom ikke helt det jeg er på jakt etter, skal jeg være helt brutalt ærlig. Er det så vanskelig å bare gi meg noe deilig blått? Ikke sånn UCL-blått. Vi har fått Messi i går, det er greit. Vi får ikke Onana igjen. Det er for mye Onana i livet mitt akkurat nå. Kom an, 50 koppakker payout! Oh my god, det er Icon! Ok, kom an! Oh, please, Ferdinand! Please, Ferdinand! Please, Ferdinand! Yes! Endelig får vi noe bra! Og vi får Prime Icon Moments Ferdinand! Prime Icon Moments Ferdinand! Drit i de blå, det er det her som er the real deal! Altså, han her må gå for langt over millionen. Langt over! Altså, 92 rangert Prime Icon... Jeg skal ikke si det mer. Nå har vi fått to engelske Prime Icon Moments, og det har vært bangers begge to. Men han her er mer banger enn Lampard, altså. Han er det. Sorry, Lamps. Å, herregud, nå... Dette lugget ned, og det rabler helt for meg. Men Rio Ferdinand, folkens! Rio Ferdinand! Det her blir min beste bankåpning, hands down. Det sier jeg hver gang. Hver gang. Det var prisbasjonen min her, da. Skal vi se... Ok. Jeg kan like det her. Rundt 1,5 mil. Herregud, og vi casher inn, altså. Det der er en av de bedre icons jeg har fått noensinne. Ja, kanskje det beste. Ja, det er det beste hva jeg driver og babler om. Neste pakke. Klarer vi å overgå det her, da? Ja, vi har kanskje en team of the seasons. Kjør! Fransk! Hva får vi da? Spiss? Nei, det er ikke noe sånn... Åh, jeg skulle si Lacazette. Det er gamle klubben hans. Lyon Dembele, ja. Hoi! Ja, ok. Altså, det er så rart å reagere til de greiene her. Fordi jeg vet jo at han går ikke for sånn sinnssykt mye. Men du kan ikke klage. Det er et fint kort. Åh, Kaylor ved siden av, ja. Ok. Ok, greit. I sånn i overkant av 100k. Jeg tar det her. Borts eller walkout. Åh, deilig! Åh, det er fordi de liker det du ser det hver gang. Algeri. Det må være noe sånn EFL-greier, fordi jeg kjenner ikke denne greien her. Benrahma. Ja, ok. Fra Brentford. Jeg tror ikke han er Discord. Og det er en seier i seg selv når det gjelder EFL-tots. Kom an da. Please, EA, bare gi meg mer blått. Gi meg mer blått. Kom igjen. Kom igjen. Ungarn, ja. Gulacsi, my man. Gulacsi. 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 Ja, et eller annet. Jeg har fått den en gang tidligere, nå får vi den igjen denne gangen, så kan jeg slutte å se på den her da, tok den ut i stua siste gang. Og nå har det fått seg fint litt i sånn dynamic image også, ja. Du har sikkert fått 20k uansett. Men det er, hvis jeg ikke tar helt feil, min 20. team of the season, noe som jeg begynner å bli ganske greit fornøyd med. Nå har det vært mye drit her. Ja, ok, vi får inform, Italia, da er det sikkert bare noe rære da, spiss. Her er det Belotti. Balotai? Balotai? Oh my god, du har et ganske jøkkig kort, men ok. Det der er, ja, en grei måte å avslutte dagen på. Men det vi kan oppsummere denne dagen med er, går over 20 timer av The Seasons. Hell ja, vi får en Rio Ferdinand. Det er useriøst, det er faktisk helt useriøst. Rio Ferdinand, Messi, Mbappe, tonnevis med Timothy Seasons. Jeg kunne egentlig avslutte her, men jeg vil prøve å pakke litt flere faktisk. Jeg vil ikke gi meg helt enda. Back for the last part of this video. Vi har nemlig for Champions Rewards gode gamle guldre. Saha eller Gomez, Saha eller Gomez. Eller en liten Sergio Biscuits igjen. Ok, nummer to da. Ui, nei, Biscuits igjen, ja. Ok, ja. Skal det telle på counteren egentlig? At vi får to av han? Nei, jeg tror ikke det. Da åpner vi pakkene. Megapakke først. Skal vi se? Oi, oi, oi. Start med en liten team of the season. Hvem da? Engelsk midtstopper. SM? Hæ? Det er sikkert bare her.
Hey, Swift er tilbake igjen, denne gangen med Dynamic Image. Taylor, du Taylor. Det er ikke bra nok. Neste megapakke er bare ræl, så vi går videre til neste. L50K Paco. Og det er Bård Selle Walkout. Hurra, hurra, skal vi se. Oi, det er Walkout. Kjør da noen bra. Ok, Mbappe. Mbappe, please Mbappe. Please Mbappe, det kan være lakka også. Jeg blir ikke skuffet hvis det er lakka. Men det hadde vært digg å se Mbappe! Lakka. Ok, greit nok. Da lakka og dobbelt Busquets. Altså, jeg kan jo egentlig ikke klage over det. Pluss en Taylor Swift i bakke også. Ja, vi skal avslutte med noen spesialpakker fra store nå. Sånn som de 200K-pakkene her. Bamos! Jeg mangler det Zaha, og jeg mangler det Gomez. Det er de to jeg vil ha nå. Og vi starter med Walkout i hvert fall. Ok, kom igjen da. Spansk. Keeper De Gea. Da blir det De Gea. Ja, ok. Vi fortsetter å sanke inn gutta boys. De Gea er ikke så dum, men... Altså, åpenbart ikke det man har mest lyst på i disse tider, man må ærlig drømme det. Men ok, det er nice. Det har jo vært en briljant pakkeåpning, så jeg forventer egentlig ikke noe mer, og det får vi heller ikke. Vi avslutter med boards. Vil forge den Didi! Boards eller walkout, kom igjen da. Avslutt på smelly! Ok, boards eller walkout, kjør da. Team of the season. Nei, er det der Icon? Å, herregud, det er Yashin! Kom igjen, Prime Icon Moments da, kom igjen. Eller er det Prime Icon igjen? Det er Prime Icon igjen! Er det kødd? Å, hva faen? Jeg har fått den i Prime Icon-pakke, og så får jeg den i tillegg til det. Bare random pakke i den pakkeåpningen her. Jesus! Ja, nei, men da har vi Yashin igjen da. Vi får et Icon igjen. Rio Ferdinand i stad, og så får vi Yashin nå. Ja, nei, det der er spinnvilt, sånn helt ærlig. Han går for 500K. Easy money, bro! Easy money! Ka-ching! Det der er litt av en måte å avslutte denne pakkeåpningen på. Vi har fått to ikoner. Vi har fått blå Messi, som har fullført liksom topp 5 blå kort som man kan få på det spillet her. Vi har fått masse team of the season. Tror vi avslutter på over 20. Busquets, Casemiro, Thiago. Casemiro ganger 2 til og med. Vi har fått en bakke. Jeg går ut av tellingen, men hvis ikke det her er verdt en like, jeg tror det nok en gang, jeg sa det i Foot Birthday pakkeåpningen min også, at det her er den sykeste pakkeåpningen min i forhold til så mange psykopakker. Ja, det er bare å bolstre dere fast, fordi jeg er ikke ferdig. Jeg har ikke brukt noen FIFA points under den pakkeåpningen her heller. Bare coins. Veldig mye mer moro. Og jeg håper at dere også har hatt det gøy. Mitt navn er Martin Adulle. Du har vært en legende. Så snakkes vi til flere videoer veldig snart. Toodaloo!